Joe Production her. Bandet Kasken gjør da? Han skal bade i Borgen. Neida, jeg merker det. Oppi dammen, blå stein. Kom her, min fitte. Skikker vi! Nedi! Kom an! Krål! Svømme, ja! Du kan ikke begynne å pjeste igjen! Åh, hei! Ta den ut i! That's a rip. Papa, nu är jag ska komma. Han sover själv natt.